Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Vinn, og det er fredag. Det er på tide med en helt ny episode på Nordic serveren her. Og som dere kan se, så har jeg satt opp noen farm her. Gressagerod, jeg har satt opp en surge farm og en tavle her for å få unna ting gjort. Det skal se på nærmere akkurat nå. Ok, yes, så på tavla her så står det en sånn to-do-list, altså sånn må-gjøre-liste, og jeg må skaffe diamanter, jeg må begynne på byen, jeg må lage min tett hus, jeg må fikse nervesystemet, skaffe mineraler, lage avdelingen for mat, og lage en brygge. Ja, det er det som jeg må gjøre. Og så har jeg også funnet meg noen mer ressurser, selvfølgelig i gang, litt diamanter, sånn emerald, sånn, og jeg har recordet det, men det ble dessverre ikke med, siden at det ble feil med filer og ingenting, alt bare ble bugget og helt forferdelige ting, så det var ganske trist, men jeg får håpe at dette blir en bedre episode enn det jeg laget forrige gang. Ok, så yes, Jeg har allerede laget meg en liten vei ned her som vi skal gå. Dette er da en liten vei ned til en mineshaft som jeg fant når jeg gravet meg helt tilfellig ned her. Så det er mørke altså, oppå oververden her. Det trenger ikke å bry oss om akkurat nå. For nå vet du, nå skal vi ta oss en liten tur ned i mineshaftene. Ok, yes, så da skal vi se her nå, skal vi bare hoppe ned her nå, og så skal vi utforske her. Dels har jeg gjort det bare plass til en torch der, så jeg har ikke utforsket noe her, ikke skjedd noe heller, så vi da skal utforske litt her nå. Ok, så jeg har egentlig lyst til å ta med Razor her, samtidig som jeg ikke har lyst til, sånn at jeg må fikse nedersystemet også, og hvis jeg får tak med, og hvis jeg får med Razor, da gjør vi to fra en smekk, og her er den Reen. Sweet, nice, det er herlig at vi får med oss noen vin her altså. For her kan det være at det er noen diamanter som vi trenger. Og der ser vi med en gang, ja. Yes, vi får diamanter med en gang, supert. Det er to stykker også, herlig, nydelig. Så for dere som husker forrige episode, så lånte jeg en pickaxe av Mitchie Captain. Som hvis ikke har skjedd det eller lurer litt mer på det, så er det bare å gå tilbake og se forrige episode også, det anbefaler jeg, for dette kan bli en veldig morsom serie. Det kan jeg være helt sikker på, altså. Det tror jeg, så absolutt. Så vi skal bare fortsette her nå. Jeg tror jeg ganske bruker veldig mye torches her nå, så vi skal ta med oss cirka 4 wood, kanskje. Så finner vi kanskje noe coal som vi kan bruke. Det tror jeg fungerer, altså, for at vi begynner å gå veldig lav på torches allerede. Men så her, vet du, her fant vi litt mer. Jeg tror den er blind vei. Jep. Så vi må gå tilbake. Oi, nå blir det stykket her. I cobweb. Ligger vi ikke. Ok, skal vi kjøre nå. Dit og dit. Vi kan gå ned hit en tur. Litt liten tur. En liten tur. Sånn lager vi en liten trapp her. Hvor vi egentlig bare fortsetter, tenker jeg meg. For det er vel ikke noe mer vi skal gjøre her, tenker jeg meg. Nei, her var blind vei. Og da trenger vi å øve ut. Da trenger vi kull. Vi bruker noe forferdelig mye torches der også. Men det tror jeg nok er helt nødvendig. Og ser ingen diamanter her, nei, men vi så diamanter, altså, vi gjorde det rett borte her. Og her går det opp en tur, ok, og her, vet du, vi bare hopper ned her, vi tar med litt coal her også, så vi får lage torches, for det er veldig viktig at dere ser noe, herregud, skal vi være i en mine og mine noe, så det er viktig at dere ser noe, det er ikke vits å være i en mine hvis dere ikke ser noe, det er ikke lurt. Sånn her, nå går vi 3 til, 1, ok, det var bare 1 til, ja, det går helt fint, vi har i hvert fall en del med torches akkurat nå, så det tror jeg nok kan holde en liten stund, helt til vi finner noe mer coal, men her var mye redstone altså, skal vi ta diamantene rett etterpå, så snart vi er ferdig med redstone her nå, så skal vi lage, oi, over en stack under med, sjokkerende, Jesus, ok, sånn, her vet du, og det er 3 diamanter, herlig, da får vi nok det, 4 stykker, sweet, 5 stykker, ok, 1, 2, 3, fikk jeg et skimmet også, 4, 5, og 6 stykker, ok, sweet, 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 nice, jeg har også hatt multigure på, så, det er kult, skal skje da, ok, yes, sånn. Vi har ingen mulighet på å craft en iron pickaxe nå. Nei, men det er en diamant pickaxe også. Men det skal gå helt fint. Vi har 30 leveler, det er superbra, så vi får komme oss bortover til... Vi får brukt nedersystemet og komme oss bortover til en eller annen person, kanskje Mitchie Captain, og få craftet noe. Det må vi nok kunne ha gjort. Så må vi kanskje legge en et eller annet som takk for lån, at vi kan få lån
crafting table eller noe sånt, eller noe lignende. Skal bare hive ut den her, siden vi trenger ikke. Og så må vi ha noe coal her. Og der var det sånn nå. Sweet, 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 sweet. Der. Så får vi bare lage en liten bru over her. Og så får vi blokke det vannet her, så det ikke kommer seg videre. Der. Ok. Nei! Nei, det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Å nei, en creeper. Hold det vekk. Nei! Ok, det går helt fint. Ok. Tenk positive tanker. Ok, men vi må få stoppe her vannskillen her til å renne, altså. Det må vi gjøre. Sånn, der og der. Nå, vær så still. Gud, Gabien. Tusen hjertelig takk. Og så vet du, skal vi se noe. Her er en zombie. Det går fint. Sånn. Oi, han droppet bare rotten flesja. En til zombie som kommer der. Men da vet du, skal vi komme oss litt lenger bort her nå. Skal vi bare få mine der iron her, så vi har nok iron i fremtiden. Og nå kommer han. Hei du. Der kommer du. Du kommer ikke lenger. Og der. Nei, nå er vi tom for... Nå er vi tom for pickaxe, ja, det er riktig. Skal vi drepe sånn her også, og så, vet du, vi må bare lage den der diamantpickaxen, selv om jeg har ikke så veldig lyst til å gjøre det akkurat nå, men vi har egentlig ingen mulighet, så vi må bare gjøre det. Og vi har 6 diamanter, så da kan vi lage en pickaxe til etterpå hver igjen. Så det er jo sweet. Der, se der da, nå må avslutte kameraet sett, batteriet er tomt, det skjer alltid altså. Jeg lader opp hver natt, gjør jeg. Hver eneste natt, når jeg ligger og ser, så lader jeg opp kameraet mitt til fullt, og så recorder jeg episode, men så, noen ganger så skjer det at kanskje kontakten er feil eller sånn, så det skjer litt sånn feil her inn på, inn i kabelen, sånn, så at jeg går og kjøper meg en ny ganske snart. Ok, yes, så er at trærne mine er vekst ut da. Det er superflott, så skal du legge armene på smelting. Oi, støyker denne mann. Ikke vei! Der er eksperten, ja. Tusen hjertelig takk. Nei, det her er jo ikke noe bra. Ok, ja, vi får bare tatt opp det her igjen da. Får vi gjøre. Ja, har ikke mer sjanse. Ah, det her var trist altså. Det var triste saker. Herregud. Creepers. That's the reason why everyone quits Minecraft. It's because of the creepers. Forbannet, yes go. Ja, vi kan replace det her da, kan vi gjøre, det er vi glad for. Det skal være en melon der, og en broms der, sånn her. Yes, og da vet du, nå får vi til. Og vi har ikke nok levelet til å skjønne det 2 ganger, det går helt fint. Ja, vi må ta den her, Minecraft kan vi plassere der sånn, litt stikk og sånn kan vi plassere der, mat skal opp her, og da, men her lynet har rettet med oss, så går det her. Så er det lynet rettet med oss nå. Oh, Jesus. Kom bare hjemme, lover. Det er noe uflaksen hjemme hos her. Steike! Ok, men jeg tror det skal gå helt fint at vi bare har med oss det. Så vi tar med oss 3 lapis. Og så tenker jeg at vi tar oss en liten tur nede her nå. Så får vi også komme tilbake til, eller vi skal dra i alle fall til noen og enchante. Wow, steike! Det var en søv! Åh, skremmer alltid det her. Ok. Vi skal plasse noen torches her, kanskje vi skal spørre en multiguru om han har et crafting table, om jeg kan låne eller ikke. Ok, yes, så vi har vært der en gang før, noenlunde så vet jeg hva som er her. Så vi skal bare ta oss en tur inn hit, det er kule systemet vi skal ha. Sweet! ok, hvor var det jeg lå i bulen hennes? Der var det litt bul, sånn. Så jeg lapper svaret, det er mitt. Og da vet du, noe skal skje her nå. Har du et crafting table, Mitch the Captain? Hvor har du gjemt dem? Og det her er jo fantastisk. Hva kan jeg egentlig lage her? Ser det ut som noe bakfra? Ser det ut som noe sugarcane farm? Men, tør vi gå her? Skal vi gjøre det? Virkelig? I level 1? Seriøst? Ok, da må vi tytte mannkrefter og spørre multiguru. Multiguru, har du et enchantment table i level 30 som jeg kan låne? Som jeg da, det er sånn, og så tar vi litt sånn der. Så skal vi se om han ikke er AFK eller ikke. Om han kanskje er på serveren eller ikke, eller om han bare står og er AFK. Det tror jeg nok vi kan svare på veldig fort her nå.
Fordi han, jeg tror jeg er AFK. Kjenner en bil utenfor her også. Kjenner en bil. Ok, Nes, vi skal prøve en gang til. Skal vi se om det er noe her nå? Nei, det er... Han er jo bare level 1 der, vet du, så vi må jo få craft. Og det er pickaxe vår i level 30. Og siden ikke multigur å svare, så er litt, så er jeg litt usikker her nå. Vi får komme oss tilbake til... Vi kan faktisk ta oss litt en tur bortover til hvor andre bor han. Skal vi se da. Ok, vi skal ta en... Det blir ikke. En mannkart her. Så skal vi ta oss og se bortover her nå. Skal vi se. Det var ikke her vi kom fra, nei. Nei, det var ikke her vi kom fra. Ok, skal vi se nå. Her kommer vi til... Hvem er det her for noe? Det er trus til deg. Det er trus. Oi, for et system. Ok. Der da, ok. Oi, oi, ok. Yes. Sweet. Det er vel kult. Ja, ok. Vi får trenge oss inn her. Håper ikke noen hjem her nå. Det er sikkert som det. Her er en toast. Nice. Her er en harepus med det toast. Det er kult. Så fører vi noen rail-system også. Og da er det sikkert sorteringssystemet, ok. Men her vet du, her skjer noe. Her har vi en craft table i level 1. Kanskje jeg skal bytte saken her. Wow! Der kommer level 20. Ok, men i level 20 trenger vi heller ikke. Ja. Utstyr, andre etasjen. Rolf 2.0, ok. Det ser ikke ut som Truls heller har et crafting table. Vet du at det? Det er pinne og ingenting, ok. Oi, det her var kult, det her var kult. Det var nice. Kanskje vi skal lage sånn her også. Ok, men da må vi ut til mannekrafter. Vi må dra til andre folk og sjekke om et eller annet om de har... et crafting table level 30. Nei, ikke crafting table, men en champion table. Jeg ser jo feil hele tiden. Jesus, ok. Så da vet du, da må vi komme oss tilbake. Multiguru svarer ikke. Nei, det gjør den ikke. Og så får vi bare trykk på der. Hvor er man kanskje? Og så skrus den på. Det der er kult. Det liker jeg virkelig, altså. Men da, en av episoden her også, men han fikk ikke klart å få enchanta pickaxe våre, så det synes jeg var litt trist. Men du får klikke på tommel opp knappen, du får kommentere en kommentar, du får abonner, så snakkes vi i morgen med en splitt ny video. Mitt navn er Orvin, ha det bra!